Innendørs minibane. Vi kjører tre hull. Alle er par 6. Og her ser vi gjennomgangen av hull 1. OB hele høyre, og så har vi en dobbel, en trippel mando faktisk her. Og så er det da ut på banen. Det er ikke noe øy, men jeg har bare rett opp satt opp for en øy her. Og det er par 6. Og det er jeg som begynner. Klarer å kaste den faktisk nesten 20 meter bortover der. Benny går for en litt mer puttestil, men treffer tidlig. Vi ser om doggen klarer å gjøre noe bedre da. Blir litt kort der også. Rundt 57 meter på hull 1. Par 6 på alle tre hulla. Det er ikke så lett å kaste de her minidiskene som man skulle tro. Litt sånn vanskelig å vite om den er understabil eller overstabil eller... Jeg får lagt meg godt opp der frem til mandoen. Og det blir det plasseringsskudd for doggen her også. Ja, det blir seg fint der. Da er det bare Benny å komme seg gjennom trippelmandoen. Her går jeg for en liten nanny. Ender nesten på en sånn rull der, så den bare spinner jo mange meter både frem og tilbake. Ikke akkurat noe puttedistanse for en mini. Doggen spiller litt konservativt, den bare legger seg opp. Benny, ikke kjent som veldig konservativ i spillestilen, prøver å gå for den, men litt uheldig med den rullen. Det er nok avhengig av å legge seg opp for en putta nå. Doggen skal vel også prøve å legge seg opp der. Kaster den på veldig mye heiser, og dette blir egentlig bare rett ned i bakken. Jeg prøver ikke å gå for den. Her er det egentlig bare å legge opp for min del. Ja, den stopper på vannet. Benny også spiller smart. Legger opp den. Se på doggen da. Den sklir ut litt. Og ruller, selvfølgelig. Det er ikke noe rett. Prøver seg på forehand der. Ja, plasserer seg greit. Da tapper jeg inn for en birdie. Benny. Veldig rar puttestil. Det blir en bogey på Benny. Doggen. Dobbel bogey. Hull 2. 64 meter gjennom hele gangen. Skal inn andre inngang her. Og så er det tilbake igjen ut i hallen på en forhøyet kurv. Da blir det egentlig bare å prøve å komme seg så langt bortover gangen som mulig uten å hekte seg inn og dør. Greit det. Benny prøver å skippe litt i veggen. Kommer seg langt bort der. Den er bra. Doggen nå bruker veggen. En liten vei å gå frem til åpninga. Må kjøre et kast til med pitch up. Men den ser ganske optimal ut. 10 meter for min del. Det skal vel være overkommelig. Ja, legger meg greit opp der. Benny nå legger seg fint opp. Der har kastet seg ut i hallen da. Skal vel være greit kast for alle sammen. Benny legger seg fint opp. Doggen. Rett i taket. Må kaste på nytt der. Skal jeg prøve å kjøre en heiser ut på... Ut på banen. Pinlig. Rett i veggen. Da er det bare å kaste på nytt da. Mangler litt stabilitet på den disken der. Doggen. Ikke helt hva han prøver å rulle der, men... Kommer seg i hvert fall ut i åpent terreng. Benny, kynisk spiller. Prøver å legge seg opp der, men så får han en ny rull da. Men den ruller faktisk tilbake en til kurv, så det blir ikke stille likevel. Skal vel være mulig å sette den fra et par meter. Doggen spiller i crocs. Blir litt kort. Ikke noe lett putte. For min del. La den bare skli inn til kurv. Doggen skal gå for denne. Ja. Bommer litt her.
Benny legger seg opp fra den, prøver ikke engang. Jeg skal vel sette den. Ja, den blir par for min del, da er jeg fortsatt på minus 1. Og Benny inn for par, da er han fortsatt på pluss 1. Så er det doggen. Det var ikke noe kjempeputt. Den skal vel sette den da fra 2 meter. Og tapper den inn for... Nei, bom på den også. Der legger den opp i. Triple bogey, da er doggen på pluss 5. Siste hull, OB utenfor høyre linje på hver side her. Så egentlig en ganske langt og rett kast. Cirka 37 meter, fortsatt par 6. Kurven er på en høyde. Så den, de to høyre og venstre blå strekene er OB utenfor de. Jeg legger meg i midten. Doggen, som han spiller lurt og legger seg opp. Ja, det ser greit ut. Benny, kjent for en litt mer offensiv spillstil. Vi ser om han går for det da, eller om han... Benny går for den. En skip faktisk, men den er rett ut i OB. Doggen da. Spiller seg lurt videre. Ja, holder seg inn i den. Se om jeg klarer å kaste meg i nærheten. Blir den helt bort da. Faktisk muligheten for en liten eagle putt for meg der. Benny går for en ny skip. Holder seg vel akkurat god. Holder det. Og doggen. Ja, han lurer der. Oi, ruller. Holder seg akkurat god han også. Benny er jo en kyniker rang. Velger å legge opp den. Sikrer andreplassen der. Mens doggen står i OB der, men legger den opp. Her egentlig doggen gjør seg ferdig med en birdie. Da ender han på pluss 4. En eagle putt for meg. Dette er ikke noe lett putt. Ah, fornøyd med den. Nei, det blir en albatross faktisk. Da er jeg på minus 4 totalt. Mens Benny tapper den inn for birdie og ender på